Nummer 11, Martin Ramsland. Nummer 14, Nento Duyaka. Nummer 17... Kom igjen nå! Jan-Erik, du skårer utligningsmål i Åkers første kamp tilbake i andre divisjon. Hvordan føles det etterpå? Er det en kamp som er glad for ett poeng, eller en kamp der vi tapte to poeng? Nei, det, jeg synes vi fortjener tre poeng i dag. Første omgang så er vi jevne, det er mye kjemping. Vi har motvind, så det er i baller med så langt blir en duell da. Så i andre omgang så tar vi egentlig over hele spillet, og det er mye bra. Ett poeng. Vi kan godt være fornøyde med det, men vi fortjente tre poeng, synes jeg. Hvor viktig var det at vi kom tilbake nesten med en gang vi kom under? Det er alltid viktig å komme tilbake igjen. Du får den gutsen tilbake igjen med en gang, og du så etter scoringen så kom jeg opp og tog over hele spillet igjen. Så det er alltid viktig med en scoring rett etterpå. Nå er det mange år siden vi var i andre divisjon, og hvordan var det på en måte? Var det sånn som forventet å møte et fysisk sterkt lag, MK-lag? Ja, vi var egentlig litt forberedt på det. Det er en av grunnene til at vi slår litt langt og ikke vil ha spillet bokka halvdel. Og vi vet at MK spiller veldig på forsiktig. De har to veldig gode midtstoppere. Så tanken var jo egentlig å slå ballene i bakrommet og få dem til å bevege seg. Men som jeg sa tidligere, var det litt motvind i første omgang. Da ble det mye dueller. Men MK er et godt lag, og jeg tror det kan komme til å ta mye poeng fremover. Så er vi nesten 800 tilskuere på den første kampen, og det er veldig gledelig. Det er veldig kjekt å se, og det er kanongøy å spille ut på det når du hører at publikum er med sånn som det, og at det er så mange som stiller opp. Så det er veldig kjekt å se, og kan håpe at det blir sånn fremover. Jørgen, ett poeng i åpningskampen. Det er vi gjerne ikke helt fornøyde med til spill og sjanser. Nei, vi burde ha tre, vi burde det, men... Det er premiere, og det er litt mye nerve, og ting skal gå seg til etter hvert nå, så vi skal være fornøyde med at vi ikke tapte i hvert fall, i og med at det gikk opp til 1-0 først. Første halvtimen er jo stillingskrig, og så kommer vi det siste kvarteret første omgang. Nå får vi ballen ned på bakken og får flyt i spillet, gjør vi ikke det? Jo, både siste kvarteret i første omgang og ut i andre omgang, så har vi mye fint spillet. De skårer egentlig en periode der vi gir bra, og så får de... Så får vi en scoring rett etter deg, og etter det så styrer vi kampen totalt utover.